Hva ville du gjøre hvis kjæresten din fikk slag? Nå? Hva man ville gjort hvis kjæresten får slag, ja. Jeg husker ikke. Jeg hadde ringt ambulansen. Ja, det hadde jeg uten tvil gjort. Vil du vite hvordan du kan redde liv ved hjerneslag? Gå inn på hjemmesiden til Landsforeningen for slagrammede, slag.no.